Her har vi Mathilde Didriksson sitt maleri av Ophelia. Ophelia et av hennes hovedverk, og vil si det hovedverket fra Stockholmstiden, som avbilder Ophelia fra Shakespeares Hamlet. Og her det et motiv som var veldig populært på 1800-tallet, men flere av de tidligere motivene av Ophelia som druknet. Men her det tidligere, en tidligere scene hvor hun peker på blomstene. Og dette bildet skiller seg fra hennes andre bilder ved at det så teatralsk. For de andre bildene genremaleri såkalt, og de oppstilte, men her det understreket at det oppstilt med dramatisk kostyme, dramatisk frisyre og teatralsk gest og ja, søylen og draperiet og den duse himmelen i bakgrunnen som tydeliggjør at dette en teaterscene. Det ikke en scene fra virkeligheten, men et litterært motiv.